Ja, jeg må bare si at jeg hørte på nyhetene på radio i dag, og hørte at de skulle lage en film om Utøya, og om han der denne jævelen Anders B. Breivik. Og jeg må si at jeg ble ganske provosert av det der, altså. Jeg syns jo at det selvfølgelig at det skal være ytringsfrihet i Norge, og i verden for øvrig. Men det å lage en film om det der, altså, det er jo rett og slett helt på trynet. Jeg syns den filmen, den må stoppes. Jeg har lyst til å lage en kampanje for å få stoppa den filmen. Jeg syns det er så helt på trynet å tillate noen å profittere på det. Regissøren av filmen påstår at han lager filmen for å få stoppa den amerikanske våpenlovgivningen, og for å forby våpen i Amerika. Det er sikkert en Det er jo for så vidt et bra initiativ, det, da. Men hvorfor i all verden bruker noe så tragisk som den hendelsen på Utøya til å skaffe oppmerksomhet om det? Jeg syns det er helt på trynet. Så jeg tar virkelig avstand fra den filmen, og håper at det går an å organisere en kampanje for å stoppe det der faenskapet. For jeg syns det er faenskap. Det er altfor tidlig å lage en film om det. Kanskje om 10 år går det an å lage en film om det. En helt annen ting. Hvorfor ikke forandre den norske straffeloven mens det fremdeles er lov å gjøre det? Altså, ingen kan dømmes etter en lov som er nyere enn rettssaken. Men rettssaken har ikke kommet opp. Så hvis vi nå i Norge lager en lov som sier at terrorhandlinger på norsk jord medfører livsvarig fengsel uten mulighet for å prøve avgjørelsen. Altså ingen mulighet for benådning. Lag den loven nå. Rettssaken har ikke kommet opp, så dermed så kan det ikke ha noen ting med tilbakevirkende kraft å gjøre. Så nå må vi rett og slett foreta en forandring. Nå må vi forby, eller rett og slett si at det er livsvarig fengsel for det sa han Anders B. Breivik har gjort. Hvis vi gjør det nå, så er den loven faktisk gyldig når rettssaken kommer opp neste år. Det haster. Så la meg nå øyeblikkelig lage livstidsfengselsstraff for terrorhandlinger på norsk jord. For den fyren der må aldri slippe fri. Jeg får ikke fred hvis han slipper fri. Jeg beklager, jeg er så opphisset at jeg stokker litt på ordene, men sånn er det bare. Altså, jeg ble så provosert av å se den traileren for den filmen de skal lage. Det er helt sinnssykt. Så la meg nå med en gang vedta en lov som gjør at alle former for terrorvirksomhet på norsk jord gir livsvarig fengsel. Det er det eneste fornuftige det går an å gjøre. Det må bare rett og slett gjøres med en gang. Jeg syns det å lage en film, selvfølgelig, Hollywood, de klarer ikke å holde seg vekke. Det skulle jo bare mangle. De er jo så kommersielle. De tjener penger på alt. De går over lik. Hollywood er ja, fornekter seg ikke. Men å lage penger på den tragedien på Utøya nå. Noen har foreslått at vi skal lage en kampanje for å forby den filmen. Det er sikkert veldig vanskelig å få til, for jeg vet ikke helt hva slags lov du skulle brukt for å forby filmen, men jeg er enig i, la meg lage en folkeaksjon på Facebook for å forby den filmen, selv om det selvfølgelig ikke kom til verke. Og det klippet fra den traileren, det kommer nok til å være på YouTube for evig. For det rett og slett ikke noen skikkelig grunnlag for å forby det. Men umoralsk er det. Og uansett hva han regissøren mener at han har grunn, hva grunn han mener han har for å lage den filmen, det er rett og slett, det er så umoralsk.
Og jeg er helt sikker på at han tenker bare på de pengene han kan tjene på det. Han tenker ikke på noen på Utøya, han tenker bare på penger. Så den filmen jeg helt enig I, den må man få stoppe. Jeg ble kvalm når jeg så det, den traileren tidligere I dag. Så jeg vil nesten ikke anbefale noen å se det, men selvfølgelig, du må jo se det for å vite hva vi snakker om, så ok. Nei. Nei, jeg gidder ikke si mer. Jeg synes bare det så på trynet at de skal lage en Hollywood-film om Utøya-tragedien nå. Sin av brød og ånd eies av oss.